Hei og folkens, og vent natt og velkommen til 2021. Godt ut da, folkens! Åh, nå det godt å komme seg hjem etter dagens kveld, og han har vært hos søsteren min og feiret han der. Jeg har spist andre bryst med sånn god saus, brun saus til, potetsopp og gulrøtter og sånne andre epler, eller sånne kokte epler. Det var utrolig godt altså. Og til dessert så hadde vi crème brûlée. Det sånn vaniljesaus varmet opp. Eller hjemmelaget. Jeg var ikke sikker på jeg skulle ha spurt. Med sånn brun sukker oppå. Brent brun sukker. Åh, det var nylig, skal jeg si deg. Nam nam. Og etterpå så kom noen vennepar og søsteren min opp. Og da koste vi oss, slappet av, hygget oss. Glemte å fortelle at vi også hadde ostekake til dessert mens vi hadde besøk. Kom til midnatt, da gikk vi ut og feiret han. Der og så på raketter skytes opp til himmelen. Naboen til de, så hadde jo de masse fyrverkeri, så jeg skal nå vise dere det på slutten. Så kan du se av det de har. Tenk at det blir en kort video her. Ikke noe mye å fortelle. Utenom den dagen som har vært for meg i dag. Eller sånn... Wow. Det fordi jeg holder på trøybrudden her. Jeg liker litt sånn kul effekt av bare ha kamerabevegelse. Gjør sånn actionfylt. Det er sånn som jeg hadde forrige år med, på nyttår. Hadde sånn altså. Ja, jeg drikker jo ikke vanligvis ikke, men jeg hadde noe litt sånn champagne. Jeg glass med champagne. Det er det eneste. Så drakk jeg litt grann brus. Ja, etterpå når vi var ferdige og gikk inn hjem, så spilte vi... Past Bomb, eller Bombe-spill. Hvis du ikke har spilt det før, så handler det om at du skal trekke kort, eller du skal først kaste terning, trykke på bomben, så begynner den å tikke, sant? Da, når den begynner å tikke, skal du ta kort, skal du se på kortet, og skal stå noen ord der. Bare se på det du terningene kaster. Skal det ordet begynne, eller avslutte, eller midten? Eller du kan fritt velge hvor du skal ha det ordet. For eksempel, ta et eksempel nå. Ole. Ole. Så kan du for eksempel ha det på slutten. Så kan det, bli skole. Og når du har ordet, så skal du passere bomben videre til venstre. Videre til neste person. Så skal de fortsette på det kortet på ordet Ole. Få fram et annet ord. Om det er et navn, ord. You got the point. Yes. Men nå... tenker jeg skal bare gå og legge meg her nå. Jeg vet ikke hva klokken er. Så når klokken her nå er 3:15, og den skal nå gå rett til sengen, tenker jeg. Ikke noe gaming for en PC eller noe. Bare rett til sengen for å få med den søvn jeg trenger her nå. Jeg kjenner jeg trenger. Jeg tror jeg skal bare ta avsluttet her. Jeg trenger ikke å fortelle mer egentlig. Yes! Hvis du er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Del med deg, så trykk på tommel opp. Det har satt noe som pris på, så til neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei, ho! Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a